Geometriske rekker, definisjon. En rekke er geometrisk dersom et ledd er lik til foregående multiplisert med en konstant. Det vil si på denne formen, der k-en kalles kvotient og er altså en konstant. Dette er også helt ekvivalent med å skrive ai pluss 1 er lik ai gange k. Så disse to måtene å skrive på er selvfølgelig helt ekvivalent. Og la oss se på et eksempel, der a1 er lik 1 og kvotienten lik 3. La oss skrive opp de fire første ledda i denne rekka, og da får vi a1 lik 1 da, selvfølgelig. Og a2 ifølge formelen er da lik a1 gange k, som er 1 gange 3 i dette tilfellet, altså 3. a3 det er lik a2 gange k. Og der A2 da er 3, gange K som er 3, altså 9. Og til slutt A4 som er A3 gange K, som er lik 9 gange 3, altså 27. Og la oss nå regne ut summen for de fire første ledda, altså sum fra 1 til 4 av denne rekka blir A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4, og det er lik 1 pluss A2, som er ANK, altså 3, pluss A3, som er A2K, altså 9, pluss A4, som er A3K, altså 27. Og summerer vi dette, så får vi 40. Her har vi altså summert dette her for hånd. Summert. For hånd. Og det er overkommelig siden summen bare består av fire ledd. Men hvis summen blir veldig stor, så er det mer hensiktsmessig å bruke en formel for summen av en geometrisk rekke. Og la oss utlede den her nå. Det vil si vi skal se på et eksempel der vi ser bare på tre ledd i første omgang. Og så generaliserer vi etterpå. Altså A S3, det er summen av de tre første ledda. Og der A1 er det det måtte være, og A2 er da ifølge det her, det er da A1 gange K, pluss A3, som er A2 gange K. Men nå ønsker vi å uttrykke alt sammen bare med A1 og K, så vi må gjøre noe med den A2-en der, så forstyrrer det bildet. Så A2, det er jo gitt ved denne, altså A1 gange K. Og da vil den her totalt bli A1 gange K i andre, for vi har 1 K der, og 1 K der. Og nå ønsker vi som sagt å få summen kun uttrykt ved A1 og K, det er derfor vi gjør denne manipulasjonen. Og da får vi A1 pluss A1 K pluss A1 K i andre. Så tar vi bare å multiplisere denne her på begge sider med k. Multiplisere med k på begge sider. Altså vi får s3 ganger k. Og da må vi også multiplisere den der med k. Og da får vi alt det her som multipliserer med k. Da blir det a1 ganger k pluss a1 ganger k i andre pluss a1 ganger k i tredje blir det da. Og vi har multiplisert med k både på venstre og høyre side. Så tar vi denne og så trekker fra denne. Altså vi subtraherer s3k minus s3. Og s3k det er jo dette uttrykket. Altså a1k pluss a1k i andre pluss a1k i tredje. Minus, og da skal vi trekke fra det leddet her, og da får vi minus A1, minus det der, A1K, og minus til slutt A1 ganger K i andre. Da ser vi at dette stryker mot dette, og vi ser også at denne strykes mot denne,
Så det bare disse to her ledda som overlever. Altså vi får A1 K I tredje minus A1. Så vi får dette. Så la oss nå faktorisere det her. Og da får vi S3. Fordi at det her er en S3 jo både der og der. Så da blir det K minus 1. Og vi ser at A1 også inngår i begge ledda på høyre sida. Så vi kan faktorisere A1 ut. Og da blir det K I tredje minus 1. Så bare tar vi og deler på K minus 1 her. Og vi deler på K minus 1 her. Og grunnen til det er at da går strykes den mot den. Og vi står igjen med formelen. S3 er lik A1 gange K I tredje minus 1 på K minus 1. Her er det en ting vi må huske på. Når vi har delt med K minus 1 på begge sider her, da forutsetter vi en ting, nemlig at K'en ikke kan være 1. Fordi at det ikke er lov å dele på 0. Så en forutsetning akkurat når vi kommer til dette steget i utledninga, er at K er forskjellig fra 1. Med andre ord, vi er nødt til å skille geometriske rekker og summen av dem når K er forskjellig fra 1 og når K er lik 1. Så den formelen her er altså en sum når vi har 3 ledd. Og da skjønner vi at når vi har n ledd, så vil den 3'en der gå mot n, og den 3'en der går mot n, når vi har n ledd i stedet for 3. Summa summarum, summen av en geometrisk rekke er det her. Og som innledningsvis vi sa, så må vi skille mellom når k er forskjellig fra 1, og når k er lik 1. Og det her gjelder altså når n er endelig. Endelig igjen, og vi skal senere komme tilbake til den grensa når n går mot uendelig. Men la oss se dette tilfellet først. Altså, når k er forskjellig fra 1, så er summen av en geometrisk rekke definert ved det her. Denne summen, og det er jo akkurat det vi utleder i eksempelet i stad. Så dette og dette ser vi er nøyaktig det samme. Når 3'en går mot n, og den 3'en går mot n. Og så kan du også vise, i det tilfellet når k er lik 1, så er dette her bare a1 gange n. Og det kan vi jo kanskje skjønne, for når k er lik 1, og vi bruker definisjonen, så er jo alle sammen lik. Alle ledder lik, for da er den 1, så da er ai pluss 1 lik ai. Og når vi skal summere n ledd, så er det bare a1 gange n. Så la oss ta et eksempel. Og vi skal se på det samme eksempelet som vi så på i stad. Nemlig når vi hadde a lik 1 og k lik 3. Da fant vi, når vi regnet det ut her for hånd, så fant vi at summen av det her, når vi regnet hvert enkelt ledd, var 40. Og nå skal vi regne det her ved å bruke denne formelen. For det har vi lov til, fordi at k'en er her forskjellig fra 1. K'en er her lik 3, så da går det bra. Så da tar vi sum av de fire første ledda, sum 4. Da vil vi først starte med å skrive opp formelen, og så sette inn tall. Så vi skriver A1 gange parentes, gange brøkstrekk. K I nt minus 1, K minus 1. Og så kommer tallet, som er 1 gange brøkstrekk 3 I fjerde, minus 1, 3 minus 1. Og når jeg setter inn det her i kalkulatoren, så får jeg også 40. Akkurat det samme svaret som jeg fikk da jeg gjorde det her tidligere. Med andre ord, vi har altså summen av en geometrisk rekke. Når n er endelig, så er den gitt ved dette, for det tilfellet når k'en er forskjellig fra 1. Og når k'en faktisk er lik 1, i det tilfellet når A1 da er lik A2 er lik A3. Det er det dette betyr. Og vi skal ta og summere n ledd, så blir det bare n gange summen. N gange leddene.